Ha det, Gadget. Og det er den der kjæledyrfilmen. Ja. Dyrenes hemmelige liv. Hei, Max. Ja, ja. Dyrenes hemmelige liv. Har du det travelt? Ikke noe mer litt forelsket enn jeg har gjort. Ja, jo, gjør jeg altså. Vær så god. Så der. Ha det alle sammen. Men godt, da. Det var mange. Kom da. Ja, jeg vet. Ha det. Ja, jeg vet. Smart. Smart, ja. Jeg tror ikke hornen min er så smart, tror du deg? Nei. Oi. Oh,